We're Snarky Puppy from Brooklyn, New York.
Hei! Og velkommen til Lyden av Snarky. Snarkypuppekonsert, uansett hva du skal kalle det. Vi har øvd, og nå skal vi spille for dere. Ja. Nå det på tide med et vokalinnslag. Så dere kan komme opp på scenen. Du kan komme opp på scenen. Det null korister på denne, faktisk. Vi skal ta det helt alene. Benedikte, folkens. Wow! My heart bleeds, I am broken, and I got nowhere to go. There's this thing holding me down, and I'm at an all-time low. I can't sleep, but I keep my eyes closed. Can't even think of moving ahead. I can't breathe, this battle I'm losing. This weary body been there for days. Ah!
nå skal vi tone den ned litt. Nat, for de som har sett Borat da. takk, folkens. Jeg er ganske stødig på Borat-referansene mine. Ja, den neste sangen her kan vi kalle en blåsers gravferd. Musica de los muertos, kanskje. På spansk, kanskje. Jeg håper ikke det noen som kan spansk ut i salen. Det en solo på denne. Og jeg husker ikke hvem jeg ble enig om. Det, ok. Thank you.
Jeg har et forslag. Hva hvis vi bare spør noen i publikum, så slipper vi det? Ja? Er det noen som er gira på å få 4 timer godkjent undervisning her, eller? Kanskje Bo? Nei? Nei, ikke det? Nei, du gitarist, det funker ikke helt. Herregud. Amalie? Kanskje du? Ja, kom igjen da! Thank you.
Ok. Det var de sangene. Jeg kan ikke si hva de heter, men det får dere spørre om etterpå. Det står i programmet Jovial Prat, så dette er vel det, sikkert. Ho hei, hopp kjola. Og så, nå er det til sangens dag, som dere kanskje skjønte. Nå kom de på litt tidligere. Nå er det Martine som skal synge I'm Not The One med kor. I'm not the one. I'm not your mom, your sister, your kid, your shrink, your pet, your toy, your slave. I'm not the one. Say it out loud. I'm not your mom, your sister, your shrink, your pet, your toy, your slave. I'm not the one. I'm not your mom, your sister, your kid.
Okay. Heldigvis er det høyt under taget. Takk, Kristian. Min eneste fan. Da har vi dessverre kommet til siste låt. Han er banger, da. Hvis det hjelper. Ja, dette er en bra sang. Denne liker jeg, og jeg tror dere kommer til å like den. Ja. Thank you.
Vil du ha en te? Har vi en te egentlig? Åja, det har vi jo! Wow! Wow, så hyggelig! Skoleverd i et år eller noe, men Anders, selv med skade og TE, så kommer han opp med, ja, herlig, ja, Brede, og Simen, bi-instrumenter, folkens, det the shit, Jonas, som startet hele greia, og sammen med Simen, legenden, André, Ole Henrik, perkgutta, Øssi på bass, Kenneth på gitar, Benedikte, og Martine, og Andera, og meg. Og nå, og Amalie, ikke minst, og Lyd og Lys. Ok, nå det på tide. Switcher over til Kenneth Radio-kanalen.